Fall Kjetil André, og han er klar og setter staven i. Og han møtes av en jubel som bare Kollen-bruset kan måle seg med. Her nede i målområdet så kan det hele følges på en stor TV-skjerm. Og Kjetil André Aamodt er i gang ut Gaupereksla og skal inn i Åresvingen. Det gjelder å få opp det fine skjær. I hvert fall ser vi at du satser. Å, nydelig! Fint spor altså. Flott åpning for Kjetil André. Han er sulten på medaljer i sånne sammenhenger, Kjetil, og kjører på absolutt full risiko. Og det gikk et stort gisp gjennom publikumsmassen her nede. Jager fint nå, har ikke den helt optimale aerodynamiske stillingen. Nå er rask, tror jeg. Han kommer til passering, Kjetil André, på 38-78. Ja, jubelstiger. Er 22 foran Mark Schiodelli, og er også foran Hannes Brinkel. Hopper kontrollert og fint, og så skal du rette deg inn ordentlig inn i Mulighansen her nå. Fin sving. Der, ja. Ja da! Klemmende hopp av Kjetil André. Og publikum er med. Dere skulle sett alle de flaggene som vaier i målområdet akkurat nå. Når Kjetil André er på vei mot S-svingen. Og sterk nok til å dra seg i et perfekt spor, perfekt linje gjennom den. Skal vi se om det holder til neste passering, 16-12. Det er Mark Schiodellis tid. Tror Kjetil er raskere. 15-85. Har økt på 500-deler. Holder forspranget. Disse to gigantene. Det blir et res dem imellom. Hvis ikke østerrikerne har noe spesielt på laget, for dette er god kjøring. Glimrende av Kjetil André, som nå sees her i målområdet. Er ute for løftet etter luftig sprang. Flott nedover Melumsgjela her og inn til mål. Kan det bli medalje? Inn i målhengen med Kjetil André og mot 1.40 passeres. 1.42, 1.43, 44, 45, 79! Ja da! Tre timer foran Mark Schiodelli, og han leder. Kjetil André Aamodt selv trodde ikke på medalje da han kom i mål. For det var mange sterke utfordrere igjen. En av de aller sterkeste kom allerede på startnummeret rett bak. Amerikaneren Tommy Moe. Det har vært opphallen i år. Tommy Moe var nummer 5 i fjor i VM. Og har virkelig stabilisert seg i toppen i alpintoppen. I utfordtoppen. Fra Alaska altså er denne amerikaneren. Og oi, oi. Kjører glimrende på mellomstrekket og har en ledelse på Kjetil André på nesten 0,3 sekund. Så blir han dratt ganske langt ut i bøygen der. Riktignok er det dosert terreng. Kan det være noen fordel? Det eneste som kan bety noe, det er at du står på flatere ski. Tommy Moe er i målhengen. Han også kjemper altså med tiden til Kjetil André Aamodt. 1,40 er passert. 1,43 går siste oppe på. 1,44, 1,45, 75. Han er foran med 0,04 sekund. Tommy Moe fra USA. Det amerikanske flagget vaier. We were very impressed by the venue, how beautiful it was, how well things went. Congratulations to you as well for such a wonderful Olympics. Watching all of the skiers was great. It was a good day for Norway also. It was very nice of you to be such a good host that we could come in first. Gull til Moe, sølv til Aamodt og bronse til Podivinski fra Canada.